I denne filmen skal vi se på kundekontokortrapporten i Kronomic. Vi går inn på rapporter og går inn på kunderfliken her. Her har vi de kunderelaterte rapportene i Kronomic. Den øverste der heter kundekontokort. Her ser vi fra og til datofeltene er obligatoriske. De har stjerne på. Hvis jeg ønsker å se på kundekontokort for hele året 2013, så er det bare å sette inn fra og til dato her, og man kan enkelt velge fra kalenderen også. Fra og til kunde. Hvis jeg vil se for en bestemt kunde, så kunne jeg bare tastet inn kunde nummer 1 til kunde nummer 1 for eksempel. Og da vil jeg se kundekontokortet for kun denne kunden her. Da ser vi kundekontokort for kunde nummer 1 i denne datoperioden her. Så ser vi at vi har en åpningsbalanse på null. Vi har noen fakturer og kreditnoter. Og så har vi en faktura til. Og så har vi total saldo på 3000 her. Så dette er historikk på kunden, eller med andre ord restkonto for den kunden her. Man kan også gå inn på salg. Kundeliste, og til høyre for kunden, kunde nummer 1, så har vi posteringer på konto. Det er akkurat de samme tallene man vil se her. To fakturer, en kreditnota, pluss en faktura til, salg på 3000. Så kundens restkonto, eller kundekontokort, det får man jo selvfølgelig fra kundelisten her. Men denne rapporten her gjør at man kan se for flere kunder samtidig. Hvis jeg tar bort fra og til kunde og tømmer også fra gruppe til kundegruppefeltene og klikker OK, så vil jeg se for alle kundene samtidig. Nå har jeg bare to kunder i den demoen her, men det betyr at man kan se flere kunder samtidig her, og ikke en om gangen som under salget. Vi ser her, vi har noen flere valgmuligheter. Vis konti med null saldo betyr at de kundene som har null saldo kan også vises på rapporten, hvis man skal ha oversikt over alle kunder. Vis kun åpne betyr at man ser kun en liste med kunder som har åpen saldo. Jeg tror begge mine kunder har åpen saldo, så man ser begge to uansett. Eller hvis man setter sånn, ny side etter vår konto, betyr at man kan se hver kunde for seg selv. Omregnet betyr at basisvalutaen blir vist, det vil si alle poster blir vist omregnet til basisvalutaen. I mitt tilfelle er det norske kroner. Hvis man fakturerer mye i en bestemt valuta, for eksempel euro, så kan man kun se de bevegelsene som har euro på denne rapporten her. Og man kan innsnevre resultatet litt mer, eventuelt. Sette haket her, ta med kladdeposteringer, betyr at man kan se effekten av eventuelle posteringer som venter på å bli bokført under bokføring. Så man kan se effekten av de også her, ved å sette haket i ta med kladdeposter. Så dette er kundekontokortrapporten i Kronomic. Den kan tas ut i Excel, og den kan også skrives ut. Har du andre spørsmål til Kronomic, klikk på hjelp, og du vil komme til Ecopedia.